Ja, nu är jag kom till Sönnavika. Jag kom klockan 1:30 i natt. Jag slappade lite av och så har jag satt samman kanoen, packat. Så nu ska jag börja paddla. Detta här är här. Detta har jag så Femunden. Nu var vi på vattnet. Och här står solen upp. Det blev ju inte helt mörkt i natt. Ja, här börjar älven mygga. Jag ska följa den upp och se hvordan det är. Det är fint här. Här går turister förbi här. Men nu är jag så trött. Nu ska jag slå upp tältet här. Får vi noen timer sønn, men jeg har, det er to andre telt borti her. Men, jeg må bare sove litt. Ja, nå har jeg fått sove noen timer, 3 timer. Så jeg har spist, drukket kaffe, så nå pakker jeg. Her er jo så mye folk her. Men jeg går ut fra når jeg kommer lenger opp på elven at det minker litt på folk. Men det går jo noen turistier inn til elven lenger oppe. Det er jo nydelig fin natur her da. Jeg synes det er så fint her borte i marka her. Jeg har ikke vært akkurat i dette området før. Ja, det var et lite stryk under broen, så jeg måtte dra kanonen opp. Men her ser det greit ut, videre oppover. Rolig, rolig vann. Men nå med padlet, for nå siger jeg nedover igjen. Ja, her blir det bæring. Første bæring. Men jeg tror ikke det er langt. Jeg tror bare det er 10 meter, 15 meter. Vi får se. Det var jo fint å padle over her. Nei, her på oppsiden. Men det kommer jo et nytt stryk rett der borte. Så det blir jo ikke så lang padling. Ja, her var det jammen fint. Nydelig leirplass. Jeg har ikke flyttet meg så mange 100 meter, men jeg tror jeg tar en overnatting her. Og nå er det så varmt at jeg orker ikke gjøre noen ting. Men jeg måtte ta jakke på meg på denne kveggen og stikke hele veien. Men, klegg er klegg. De skal jo noe gjøre på de også.
Nei, det blir ikke fisk i dag. Så da blir det en pose real turmat. Det er godt det også. Men jeg håper jo jeg får litt fisk. Videre opp av elven og på de forskjellige vattene oppover. Jeg har så lite tålmodighet med det å fiske. Først kunne jeg stå i 6 timer uten å få et napp og kose meg. Jeg gidder ikke det i dag. Ja, ja, vi får se hva som dukker opp. Om det blir noe. Ja. Nå er klokken 6. Jeg bare venter på sol som begynner å gå ned, så vi kan få litt normal temperatur her. Men heldigvis blåser det. En fin trekk. Det er jeg glad for. Ja, da var det en ny leir. Nei, ny morgen her i leiren. Der er... Jeg tror det ble veldig varmt i dag også. Nå er gradestokken 20 grader i skyggen. Så det blir nok en veldig varm dag. Og det fine med å ha lagt her. Etter jeg kom opp i går på ettermiddagen, og til i dag, har ikke sett et menneske. Så det går en turiststi her, eller en sti, men tydeligvis ikke mange som bruker den. Så det er jo bra. Ja, da holder vi på med bæringen. Ser ut til å være langt her. Jeg har tatt en etappe. Men her går jo elven bare i stryk på stryk. Men jeg tar noen stigning i hvert fall. Jeg liker jo egentlig godt å slite litt. Men jeg har jo så mye med meg at jeg må gå i 3 omganger. 2 sekker, kano, denne røde kofferten er nok så tung, årer, filmstativ, fiskestang. Det er litt å bære på. Ja, nå var vi på vatten, men det var ikke lenge. Vi får se. Ja, da har jeg kommet meg et stykke opp av mugga i dag. Det har vært mye bæringer og forferdelig varmt. Nå er det 27 grader. Og nå er klokken så mye som, skal vi se, 5. Så jeg er hjemme for dagen. Vassa en del, og dratt kanoen etter meg opp noen stryk. Men de fleste måtte jeg bære. Så nå må jeg lage meg noe mat. Har ikke spist siden 7 i morges. 8, 9, 10, 11, 12. Det ble 9 timer siden jeg hadde mat. Så det må vi ha nå. Ikke jeg fisker i dag.
Men jeg padlet forbi to stykker, og han ene han fikk en gjedde på 2,5 kilo. Akkurat 2 minutter før jeg kom. Jeg hørte gaulingen. Så det var jo bra. I morgen skal jeg oppover her. Skal vi se om vi kan se noe oppover her, eller? Nei, ikke noe særlig. Ja, jeg skal i hvert fall oppover der. Det blir nok å vasse med kano på slep i starten. Ja, fint her i Femundsmarka. Men det er så vanvittig med klegg. Jeg har bare sett noen mygg, men klegg, det kreler av de. Ja, ja. Nei, vi får begynne på maten. I dag blir det noe så enkelt som potetstapp med mårpølse oppi. Greit nok. Ja, det var en ny dag. I dag har det foreløpig bare vært en lining og 1,5 bæring. Jeg har bært noe videre oppover. Sånn er det man ikke sjekker ruten på forhånd. Men jeg visste det ble mye bæringer da. Men elven er jo litt liten da, så spørsmålet skal ned igjen. Om jeg kan padle hele veien, filer jeg på. Men, kjekt å jobbe litt. Vi får komme oss videre. Det var meldt regn i kveld, så jeg skal prøve å komme så langt opp mot nedre Muggsjøen som mulig. Jeg vet ikke om jeg kommer helt opp, for det er jeg tror det blir en veldig lang bæring her på slutten. Så, vi får se. Ja, nå har jeg vasset et godt stykke oppover med kanoen på slep. Men, nå blir det bæring igjen. Skal vi se. Her kommer noen litt kraftige stryk der oppe. Så da får vi bære forbi. Så vi ser hvor langt det er. Ja, nå har jeg ombestemt meg. Jeg har holdt på i hele dag. Og jeg har padlet 50 meter. Resten har vært bæringer og drar kanoen oppover. Og nå lot jeg alt stå her. Og så gikk jeg langt, langt oppover. Det er sånn hele veien, så det gidder jeg ikke. Jeg ombestemmer meg. Jeg padler ned igjen i Femunden, og så tar jeg heller elven oppover mot Rogen. Der vet jeg mange som padler. En ting er å dra og bære alt opp, og du kommer opp, men du skal ned igjen også. Ja. Åh, det var mye mygg. Det har nettopp vært en regnbue. Yes. Så da tar jeg nedover i stykket til jeg finner meg en fin øyeplass. Sånn. Da har jeg slått leir. En nydelig teltplass.
med presenning over, for det er meldt regn i natt og hele morgen. Så det er mulig jeg bare ligger i ro her i morgen. Ja, nå regner det. Og det hadde gjort noen timer. Herlig med tarp når det regner, for da kan du ha åpent å kikke ut uten at det regner inn i teltet. Ja, det ble en sen start i dag. Jeg våkner ikke før 8:30. Og nå er klokken 12:30. Det har regnet ga seg for kvarter siden. Men, vi har ikke liten tid. Ingenting vi skal rekke. Så det er bare til å slappe av og nyte når en kan. Så nå skal jeg så smått begynne å pakke. Kommer jeg ned til Femunden i dag. Kanskje jeg tar en overnatting når jeg kommer ned der. For å se, eller om jeg begynner å padle mot Ruavassdraget. Akkurat når jeg er ferdig å pakke, så begynner jeg jammen å hagle. Det er jo rart, det er jo 13 grader. Ja, jeg får bare vente når jeg begynner å padle. Det varierer veldig vær i dag. Nå stråler solskinn. For 10 minutter siden så det lyn og torden og pøsregn. Det var egentlig meldt opplevd ut dagen. Så vi får se. Jeg har hatt en bæring. Det blir sikkert et par til. Men nå må jeg styre unna noen steiner her. Det er jo fint å padle her i mugga, til sin nedre del. Det er jo en del bæringer her også, men oppe der er det bare bæringer. Så her borte har vi to svaner. De er vist på Vilmarstur de også. Nei, var vist bare igjen. Jeg går fremover, ja. Nå har jeg båret forbi et stryk som går oppover, videre oppover der. Så jeg kom ned skogen her. Og så skal jeg padle noen meter. Og så syns jeg å huske at borti der, der var det nok så lang bæring. Ja, da har jeg kommet ned til Femunden. Og har installert meg her. I morgen er det meldt mye regn, så da tenkte jeg rett og slett å ta meg en hviledag under tarpen inne i teltet. Ja, nå er klokken 10:30 på kvelden. Og jeg må ha en kopp kaffe til før det blir natt. Nydelig stille kveld. Men med en gang jeg går ut, så er det masse knott. Men her har jeg myggspiral på, så her er det ingenting. Ja, nå begynner det å regne så sprått i dag, så det regner resten av dagen og kvelden. Og jeg hadde jo tenkt å padle videre i morgen. Og så var jeg oppe på en haug her og fikk mobildekning. Og så på været i morgen. Og da var det altså meldt 6 sekundmeter vind.
Og du padler ikke på Femøen i 6 sekunder etter vind. Det henger skilt her borte med broen over elven. Der det, de advarer mot padling på Femøen og Rogen hvis det er en del vind. Men været skulle være brukbart i morgen. Men det var den vinden da. Så kanskje jeg blir liggende her i 2 dager. Men det er jo ikke noe. Det er mye fint å se ut døren her. Så vi får bare ta det rolig. Og slappe av og nyte. Ja. Får vi se hvor mye regn det blir i dag. Det var jo meldt mye regn. Men det har akkurat begynt nå med det. Det er noe mørkt som kommer oppå himmelen her, så det blir vel mer etter hvert. Men sånn er det villmarkslivet. Man må bare ta det man får. Sånn er det. Ja, nå er det godt med både telt og tarp. God morgen. Klokken er 7. Det er 9 grader ute, men det er iskald vind. Og det blir nok ikke noe padling i dag. I den vinden som er meldt i dag. Så jeg får bare ligge i ro her en dag til. Men det gjør jo ikke noe når man har så god tid. Får håpe temperaturen stiger litt, så kan jeg gjøre noe utendørs. Men, jeg lå og hørte på fuglene som sang i morges. Og det er sånn med de fuglene at de synger hver morgen. Enten det regner, eller blåser, eller det er sol, eller... De er bare glad for en ny dag ute i naturen. Så der har vi noe å lære. Så vi synger hver morgen vi også, uansett vær og vind. Ja, visdomsord i dag. Ja, jeg får vel lage meg frokost etter hvert. I dag blir det nok havregrøt. Få litt varme i kroppen. Ja, da ser vi det sånn. Ja, nå er klokken 2. Og nå har bilen løyet litt. Det kommer noen vindrosser innimellom, men jeg tror det skal gå bra å padle i dag likevel. Få padle inn med land nedover. Så får vi se. Der er sol, og så er det regnbyge, og så er det sol, og så er det regnbyge. Sånn har det vært hele dagen. Men, bare sett i gang. Det går sikkert veldig bra dette her. Her inne ligger et fint gardsbruk. Jeg tror de holder på å restaurere det nå. Det har vært et sted å bo. 2 meter til Femøen. Nei, det var ikke noen bølger her. Men jeg får se nå når jeg kommer å runde neset borti her og kommer ut i selve Femunden. Men det er i hvert fall medvind. Så om det skulle være litt bølger, så blåser det i hvert fall mer.
Det er noen fine øyer her i Femunden. Men det er ikke lov å overnatte på de, stod det på et skilt. Så da får vi heller padle nedover der, mot Røverstraget. Da jeg kom frem, der så Røverstraget renner ut, rett bak buskene der. Det tok 2,5 timer. Men jeg brukte mye av tiden bare på å seile med vinden. Og her har de altså må være Norges største campingplass for telt. Det går langt, langt, langt utover der. Men det er bare ett telt her. Og det er mitt. Så jeg har plass nok. Her var det knott og mygg her. Men vi får sette på en myggspår. Nå er klokken 6:15. 6:50. Så nå skal jeg lage min middag. I dag blir det kjøttsuppe med vossafår oppi. Det må nå være godtatt. En fiskemiddag tror jeg kanskje langt etter. Får ikke tid å fiske. Ja. Det er ikke det viktigste, å få fisk. Ja, nå senker kvelden seg over Femundsmarka. Så vidt jeg kunne høre noen regndråper. Det meldte regn i natt og i morgen og de tre neste dagene. Så vi får finne frem regntøyet. Men det var en fin kveld nå. Som de fleste kvelder er da, i villmarken. Ja, god natt, god natt. Ja, da er det morgen, eller morgen og morgen. Jeg våkner ikke før 8:30. Og nå er klokken 10:30. Jeg elsker lange, rolige morgener når jeg er på tur. Kaffe og koser meg. Men nå er jeg ferdig, både med frokost og kaffe. Det ble havregaut i dag også, som hver dag. Så nå er det å begynne å pakke. Og begynne på elven oppover, får vi se. Det har regner mye i natt. Utrolig fint her. Kanskje jeg ligger her på vei ned igjen også. Hvis det kommer litt ut på dagen. Vi får se. Jeg hører nå elvebrusen bak meg her. Så det blir nok bæring nok så med en gang. Ja, det er bare til å give sekken og kanon på ryggen oppover. Jeg vet ikke hvor langt det blir å gå her. Vi får se. Ja, her går det stryk i stryk i stryk oppover. Så da får vi trening. Det er mye stein her i Femundsmarka. Men det er jo fint her da. Synes nå jeg.
Det var mye stein her. Og mange svære hillere. Så her går det an å søke ly. Vi har i dag vært en knallhard dag. Det begynte bra med brukbart vær. Men det har vært så mye bæringer. Jeg har holdt på hele dagen. 7:30 sto jeg opp leir. Og det var så mye bæringer. Og lange bæringer. Og så måtte jeg et godt stykke gå i elven inn med kanten og dra kanoen etter meg. Og så på ettermiddagen så begynte det å regne, og det hølja ned. Og 3-4 grader. Så jeg har vært kliss våt og frøse. Nå kom jeg opp til, jeg vet ikke hvordan du uttaler det vannet, Roasten, eller det skrives R-O-A-S-T-N, Roasten, noe så stort vann. Og så traff jeg noen som var på vei ned, og de hadde fått bruk av fiske, så her skal jeg ligge noen dager og fiske. Jeg tror ikke jeg skal lenger oppover i vassdraget. Det er alt for mye bæringer. Så jeg blir nok her. Nå har jeg fått varmen i meg. Komt meg i posen. Spist meg i dag. Men det er kjølig ute. Det blir jo meldt på morgenene noen dager frem. Og det er meldt 2 grader. Men jeg ligger på en liten øy nå. Men jeg kan ikke ligge her videre. Alt for utsatt hvis det skulle bli mye vind. Men det får vi se i morgen. Ja, det har vært skikkelig hardtrening i dag. Ja. Vi får snakkes i morgen. Ja, her ligger Roasten, eller Roasten, jeg vet ikke hvordan de uttaler det. Her kom jeg opp i går kveld. Våt og kald. Fikk satt opp teltet her. Men dette er bare en liten øy. Så jeg skal prøve å finne meg en leirplass borti der. Det var kjølig i natt. Det hadde snødd opp i fjellet der, men nå har det smeltet igjen. Så her fant jeg meg en fin leieplass. Har jeg utsikt ned til vattnet. Fin øy der borte. Ligger en lenger bak òg, der jeg overnatter. Ja, sånn fin utsikt har ikke jeg når jeg ligger i sengen hjemme. Men det har jeg her. Fantastisk. Nå
så står fine lyder. Ja, i dag blir det innebær hele dagen. Helt fra jeg våkna i morgen, så har det blåst og blåst og blåst. Det går kvitt ut på vattnet her. Det regner skikkelig surt. Så da er det bare til å holde seg i teltet. Det er godt jeg har så stor telt, så kan romstere litt her. Det er meldt mer vind og regn utover kveld, så det blir nok ikke noe uteliv i dag. Så vi ser hva morgendagen vil bringe. Vi går på kaffe hele veien. Ja, da er det en ny dag. Det var så vått og kaldt i går og i dag. Skulle tro det var vinter her oppe. Vi er ikke på mer enn 700 høydemeter nå omkring der. Men jeg har gått i teltet. Det er 6 grader ute, men en iskald vind. Så det går ikke an å være ute. Det var jo meldt mye vind og regn i dag. Det har regnet en del, men ikke så mye som i går. Men det er meldt mer regn og mer vind til kvelden. Men i morgen, forhåpentligvis, da har jeg lagt her i 3 netter. Så da må det kanskje være mulig å enten komme seg videre, eller å gjøre noe ute. Vi får se. Men foreløpig ligger jeg her i teltet og varmer meg. Jeg glemte jo huet. Men jeg har en sånn bøff. Fungerer for så vidt greit. Men en ullhue hadde vært bedre i dette været. Men hvem som trodde det? Når det var 30 grader. Når jeg starter på turen. Ja, ja. Vi får kose oss med det vi kan. Lytte til vinden. Og regne når det kommer. Det var ikke meldt noe veldig varme fremover heller. Vi får se. Kanskje det blir tidligere retur enn planlagt. Dette her er altså tolvte dagen i Femund. Vi får se. Tiden vil vise. Ja, nå har jeg vært oppe på haugen der det er mobildekning og sjekket været fremover. Se, her kommer sola. Det er jammen flere dager siden. Men det er mer kjølig fremover. 4-10 grader. Og det er en iskald vind. Og ikke fisk. De som jeg har snakket med her har heller ikke fått fisk. Jeg vet ikke. Jeg er jo ikke kjent her, så jeg vet jo ikke hvordan det er til vanlig. Men det var meldt roligst vindforhold i morgen. Så da tror jeg rett og slett at jeg begynner på hjemturen i morgen. Jeg skal jo over Femunden, og der kan ikke jeg padle hvis det er mye vind. Akkurat nå blir det faktisk stille her. Ja. Så akkurat nå var jo det nydelig.
Jeg har fisket i formiddag også. Jeg mente jeg hadde et napp, men jeg vet ikke om det var napp eller om han var i båten. Ja, ja. Det var jo ikke fiske jeg var på tur for. Det var jo turen. Og den har jeg fått. Både 30 varmegrader og ned mot frysepunktet, så det har vært litt variert. At det regner og sånt, det er ikke, spiller ikke stor rolle, men det er den kalde vinden. Jeg er jo blitt en frysepave av meg. Ja, vi får se. Foreløpig så har jeg det som plan. Og starte hjemturen i morgen. Det er jo nydelig her da. Det er jo fantastisk å bare være her. Man trenger ikke gjøre så mye. Annet enn å ta seg en kopp kaffe i ny og ned. Det er tredje dagen jeg ligger her. For det har jo vært så mye vind. Og det jeg er mest imponert over, det er faktisk denne tarpen. At den har tålt de vindkastene som har vært, for de har vært nok så kraftige. Men den står, eller henger. Men det smeller godt igjen. Med jevne mellomrom. Men nå blir jo det en nydelig dag. Det er ikke meldt regn i dag. Akkurat nå var det 8 grader. Men den vinden er kald. Men, fin utetemperatur. Ja. Skal vi se. Jeg var så imponert over den tarpen. Det er altså en helsport Nordmarka-tarp. Ja, så den kan anbefales. Kanskje vi skal koke oss en kopp kaffe til, siden det ble så fint vær. Sitte ut og kose oss. Sitte ut og kose meg. Kanskje det. Primusen her. Den har holdt i 12 dager, 13. dagen. Men nå er jeg snart tom. Men jeg har en hel boks til med meg. Og havregryn. 1,1 kilo, holdt til i går, 12 dager, så da vet jeg. Og middager, det har jo vært forskjellig. Real turmat og kjøttsuppe med pølse i, og potetmos med pølse i. Og ja, så jeg har jo levd godt. Kaffen, denne her. Var full når jeg startet, så nå er den litt under halvfull, så den har holdt bra også. Ja, ernæringsmessig, matmessig, så har alt vært perfekt. Ja. Det har faktisk kommet opp en del folk i går og i dag. Det er fellesferien som har begynt nå. Det har vært flere her. Det er far og sønn som har stått seg til. Nede i hjørnet der ser du teltet rett der borte. Nei, det blir litt mye folk. Så nå er pakka, klar til avgang.
Så nå har jeg pakket den svarte sekken mye lettere, sånn at jeg kan ta den og kanoen samtidig når det bæringer. Det er 6 grader og iskald vind som har handsker på meg. Ja, det er bare til å starte. Skal jeg først over vattnet her, og så begynner bæringene. Lykke til! Ja, her kjemper jeg i natt. Og nå skal jeg ned til Femunden. Men jeg har så god tid, for jeg skal jo krysse Femunden. Og det er ikke meldt liten nok vind før klokken 11 i kveld. Så det blir å sitte der nede. Ta det rolig nedover. Det er fint her. Her kjemper jeg på vei oppover også. Det er sikkert en annen fisk nedi her. Men det har ikke jeg prøvd. Ja, ja. Får begynne å slite og bære. Ja, nå er jeg kommet ned på Femunden igjen. Klokken er 12:15. Men det er alt for mye vind og padli. Jeg skal rett over her og padle i motvind i dette her. Alt for mye. Så jeg får vente til kveld. Da var det meldt mindre vind.